Hallo og velkommen så masse tilbake til en ny video her på min YouTube-kanal. I dag tenkte jeg at jeg skulle lage en tutorial der jeg viser dere min hudpleie og sminkerutine når det gjelder sensitiv hud. Huden min varierer veldig, den går opp og ned og forandrer seg nesten fra dag til dag, føler jeg. Men i det siste så har den vært ganske sensitiv. Jeg har hatt et utslett som har kommet godt, og det er rett og slett røde prikker rundt nase, auger og munn, og det heter noe som jeg ikke husker. Og så er det veldig viktig at man ikke gjør som meg og tar seg i fjeset når man ikke har rene never. Første jeg alltid starter med er rett og slett å desinfisere nevene mine med antibac. Så jeg har alltid med meg antibac i sminkemappa, og nå har jeg alltid med meg antibac overalt, vel å merke. Og så starter jeg med dette her, micellar watering. Ja, men det er micellar watering fra La Roche-Posay, og når jeg har ekstra sensitiv hud, så bruker jeg alltid produkter fra La Roche-Posay. Rett og slett fordi det har vært det som har funket veldig bra for meg. Og denne her heter da micellare. Nei, det var fransk, tror jeg. Micellar Watering Ultra Cleansing Makeup Removing Anti-Tightness Anti-Redness. Og det er for reactive skin. Tar jeg litt på en pad, og bare går en runde i fjeset med den. Sånn. Bruker jeg denne her, det er rett og slett en rens, og det som er ganske interessant med denne her, synes jeg, det er at man skal bare ta det på en pad, og så trenger man ikke skjule det av. Og det kjenner jeg at jeg egentlig er litt skeptisk til, men jeg får noen stoler på pakningen. Da er det på en pad her også. Opp igjennom så har huden min, den har vært så variert. Helt frem til det var vel på, jeg lurer på om det var på videregående, så holdt den seg ganske fin, men så fikk jeg skikkelig problem med akne. Så da gikk jeg til hudlege og fikk veldig god hjelp der, så roet det seg ned. Og så var det bra i god stund, men så fikk jeg samme akneutbrudd igjen over ganske lang tid, og da ble det skikkelig ille, og det er vel, jo det var vel 2018 tror jeg. Så da var det samme runde igjen, og restet hudlege og fikk god hjelp, og så etter det så fikk jeg da denne eksemen, og jeg har en mistanke om at den eksemen kom som følge av de medisiner jeg da brukte for aknen. Så da kom det litt nye trøbbel, men det hjelper veldig effektivt å bruke gode produkter, og jeg bare rett og slett la det være og ikke ta noe på. Det jeg bruker nå, det er en krem som er da fra La Roche-Posay. Den heter da Tolerine. Så dårlig. Toleriane. Og den er da fra samme serie som denne her. Som rett og slett er en ansiktskrem som er helt steril. På grunn av hvordan man pumper den opp da. Så den er veldig fin når man har hud som lett reagerer. Så er min sensitiv hudpleie gjort. Jeg elsker hudpleie, så jeg er veldig glad i å teste ut ulike ting. Så det er ikke dette her jeg bruker hver dag, men jeg bruker det i perioder der jeg har mer trøbbel med huden min. Og de gangene jeg har trøbbel med huden min, så prøver jeg å unngå å bruke mest mulig sminke. Men de dagene jeg likevel sminker meg, selv om huden er litt så som så, prøver jeg å holde meg til skånsomme gode produkter, og også så få produkter som mulig, så det blir minst mulig på huden. Det aller viktigste da jeg starter med, solkrem. Så nå bruker jeg denne her fra Kiehl's, som er en sånn mineral solkrem, og den har litt farge i seg. Sånn ser den ut. Så det blir på en måte som en farget dagkrem, men den er veldig lett og deilig på huden. For å få litt glød, så bruker jeg denne her fra Dior, som er Dior Backstage Face & Body Glow. Og den påfører jeg da. Så da er det hovedsakelig i tinningene og på kinnbeinet jeg påfører den. Erfaringsmessig så har jeg slitet mest med huden her, under øynene og hormonelt. Sånn, da har jeg fikset meg litt glød. Og til foundation så bruker jeg en mineral foundation fra Bare Minerals i fargen medium beige. Og det er da rett og slett denne her. Denne er et av de første sånn ordentlig gode sminkproduktene jeg fikk. Det var
en sånn her foundation. Det er lenge siden jeg har brukt den fast, men på grunn av trøbbel med huden så startet jeg å bruke den. Erfaringsmessig, når jeg har slitt med eksem og påført smink på det, så har det blitt veldig mye verre dagen etterpå. Men når jeg har brukt mineralfoundation og hatt litt eksem, og bare jeg har påført det, så har det i hvert fall ikke blitt verre, og det har roet seg normalt tilsvarende som jeg ikke skulle brukt noe på det da. Så det har vært en veldig god nyhet. Og noe av det viktigste man gjør er å ha rene koster. Der er jeg for dårlig selv, men det er altså så viktig, og når man er og tenker over det, om ikke drit som samler seg i kosterne, så bør det jo være en stor selvfølge, men jeg har stort forbedringspotensial på det planet selv. Ja. Ja, det er bedre. Nå ser dere litt bedre hvordan resultatet blir i rent dagslys. Og til bronzer så skal jeg bruke denne cream bronzeren fra Fenty. Ser sånn ut. Påfører jeg med en stor kost. Putter den stort sett samme plass som putta highlighteren. Bare for å passe på at flest mulig plasser i fjeset har minst mulig produkter på seg. Og da gjenstår det jo augebryn og auger. Og da bare bruker jeg en sånn her brynskel med farve fra Glossier. Den er veldig lettvin og ganske mørk. Men jeg synes den fyller ut brynet veldig fint. Ok, der gikk kameraet mitt tom for strøm, men nå håper jeg det holder. Mascara. Og da bruker jeg Lash Sensational fra Maybelline. Bare påfører litt sånn her. Og her har jeg det endelige resultatet. Og jeg er da ingen spesialist, men dette er det som har funket bra for min hud. Og er jo produkter som jeg liker veldig godt. Og når det gjelder sminka mi da, så har jeg jo faktisk bare brukt 1, 2, 3, 4, 5 produkter. Så det er jo litt moro å se om man får det med færrest mulig produkt. Men håper de kan ha like videoen. Jeg gjør så mye som er nedvannet. Kommenter gjerne hvis de kan ha gode anbefalinger når det gjelder produkter for en sensitiv hud. Og så snakkes vi i min neste video. Takk for at de kan se på, og ha det bra!